pensjonist og bor alene I Oslo. Men hun har to turkamerater. Denne GPS-senderen og livsglade Lysti. Så han ikke går bort igjen. For så mange andre eldre mennesker har hun I en kognitiv svikt som gjør at hun av og til glemmer veien hjem. Jeg føler meg jo veldig trygg med GPS. Så den gull verdt. Om Unni mister retningen, kan hun trykke på senderen for å få hjelp. Forskere fra SINTEF har utviklet denne tjenesten I samarbeid med Oslo kommune og Trygghetssentralen, slik at personer med kognitiv svikt får hjelp av GPS-teknologien. Hører du meg? Ja, jeg hører deg veldig godt. Men, det så bra. Ja, og dette bare en prøve. Ja, det kommer fint inn med navnet ditt her. Ja, fint. Det var godt å høre. Ja, greit. Ha det, Jan. Hei. Unni går tur med Lysti hver eneste dag og elsker naturen. Så utrolig mye kongler her I år. Aldri sett så mye kongler noe år. Disse turene kan ha vært vanskelig uten hjelp av GPS-senderen. Selv de med langt fremkommen Alzheimer-sykdom, de husker som regel å ta med seg den på tur. For det blir på en måte en trygghet, symbolet på tryggheten når du ute. Men det var en fin tur. Ja. Da vi drikker kaffe når vi kommer hjem, vet du.